Ja, tusen takk for muligheten. Jeg har lyst til å begynne med å takke helse- og omsorgsministeren, som ikke her akkurat nå, men jeg har lyst til å takke likevel, fordi han ga kraft til den energien som vi alle sammen trenger for å drive fram retningsendringen i norsk helsetjeneste. Og der kom han jammen med. Tusen takk. Tusen takk for energi. Jeg skal snakke om den deltagelsen og den rollen fastlegen har i det gode pasientforløpet, men først litt om rammene. Bent Høie fortalte at 76 kommuner deltar i læringsnettverk for å utvikle gode pasientforløp. På den ene siden i forhold til eldre og kronisk syke, det en satsing, og i en annen satsning i forhold til rus og psykisk helse. Der det også en satsing som KS eier sammen med disse to første, som handler om å følge opp barn og unge, et veldig, veldig viktig og spennende helhetlig arbeid. Så det sånn at helse- og omsorgsdepartementet og helsedirektoratet har engasjert seg sterkt og godt i arbeidet med disse læringsnettverkene for gode pasientforløp, og vi har også god brukerorganisasjonsdeltagelse inn i arbeidet. Vi har den utfordringen at vi skal bidra til å se helheten og samtidig jobbe med forbedring av delene. Det det jeg skal forsøke å synliggjøre for dere. Vi deltar i seksjonen for kvalitetsutvikling i et internasjonalt fellesskap, og oppmerksomheten stor rundt to viktige oppgaver ute i verden. Det å styrke det helsefremmende arbeidet som gir bedre folkehelse, og det antageligvis sånn at den viktige bidragsyteren til det ligger i den andre oppgaven man opptatt av. Det den nye pasientrollen, den nye brukerrollen. Hvordan kan den formes? Bent Høie har tidligere snakket om at det faktisk handler om å flytte makt. Jeg skal nå prøve å ha dere med inn i hvordan fastlegene har sin rolle, og hvordan vi har hektet dette inn i dette helhetlige arbeidet. Det har jeg lyst til å synliggjøre nytten og nødvendigheten av ved å vise dere dette her som Anders Grimsmo har vist tidligere. Her ser dere antall kontakter eller konsultasjoner per år hos fastlege, og dere ser merkbart at det en knekk i antallet konsultasjoner. Og sammenligner vi dette med døgnopphold i sykehus, så ser dere at den knekken den irrasjonell. Og skulle vi fremskrive sånn som det burde se ut, så ville det være sånn. Men det altså slik at fastlegen ikke ser brukerne så mye etter fylte 85 år. Det et fall i besøk hos fastlegene. Og det vi da har forsøkt å gjøre med dette her, å sette dette lille tomrommet inn i en helhet. Og det en sjekkliste for det gode pasientforløpet. Og bare for å understreke det, nå snakker jeg om det gode pasientforløpet for eldre og kronisk syke. Det ikke meningen at dere skal lese dette her, men jeg skal ta dere allikevel igjennom hva det handler om, for det helheten som sentral. Det en stor utfordring å jobbe sammen med kommunene i å se både helheten og dybden i den enkelte tjeneste samtidig. Men veldig avgjørende. Det begynner med mottak av en ny bruker, eller det begynner med overgang fra sykehus til kommune. De nødvendige oppgavene som må være på plass finnes i denne sjekklisten for at overgangen skal være god, eller for at innledningen av tjenesteforholdet skal være godt. Så det neste når brukeren kommer hjem, når vi kommer hjem på besøk for første gang til brukeren, og faktisk stille dette spørsmålet og ta det individfokuset i tjenesten, hva viktig for deg? Det står ikke i et konkurranseforhold til det kliniske blikket, til basiskompetansen som helhetlig pasientforløp hjemme i Trondheim- og Orkdalsregionen, for de av dere som kjenner arbeidet til Anders Grimsmo der oppe, hvordan det ser ut, men det et tillegg til. Så hva viktig for deg spørsmålet tydeliggjør hva som faktisk viktig anliggende for den enkelte bruker. Men så det like vesentlig at det følges opp. At vi etter at vi har stilt spørsmålet klarer å lage en tiltaksplan og følge opp det arbeidet som viktig, de fokusene som viktige for brukeren. Og så kommer da sirkelen som dere ser innrammet her sånn, med oppfølging fra fastlege
og sykehjemslege gjennomført. Vi gjør en ting til, og det at vi etter at vi har hatt denne «Hva viktig for deg»-samtalen, så spør vi 4 uker senere «Hvordan fungerer du på de tiltakene vi satt I gang I forhold til det som viktig for deg I dag I forhold til hvordan det var når vi startet samtalen?» Altså har det vært en utvikling? Vi trenger å få en tilbakemelding på om det forbedring, helsefremmende forbedring I forhold til den innsatsen vi gjør. Veldig ofte så flyter bare tiltakene videre, I stedet for at vi stopper opp og gjør den refleksjonen. Virker det vi holder på med? Og så spør vi også om pasientens opplevelse av det gode pasientforløpet. Og denne sjekklisten utarbeidet I en prosess sammen med de kommunene som deltar over mange, mange måneder for å komme fram til hva egentlig innholdet I det gode pasientforløpet. Men altså, min utfordring I dag var å fortelle hvordan vi fikk fastlegene til å være en del av dette her. Og vi har gjort da et stykke arbeid, men la oss se hvor det begynte I Sandefjord, som da en av 4 kommuner som har vært med på dette forbedringsarbeidet I forbedringsarbeidet. Og der fikk ALU-leder forelagt seg et arbeid om fastlegenes rolle med en sjekkliste for fastlegen. Og la oss se hva han svarer på den første henvendelsen. Relevansen I å etablere et system for konsultasjon eller hjemmebesøk som skal oppgave med egen huskeliste, der det meste selvsaktheter, jeg kritisk til. Legenes praksis kan påvirkes gjennom bunnsolid faglig argumentasjon. Jeg synes det mangler noe på det I saksfremlegget. I det foreliggende prosjektet ser det, som så ofte før ut, til at initiativtagerne har så klokketro på egen idé, at de hopper over og sjekker ut om den virker, og går rett på å brette ut skalloppgavene. Det var her vi begynte. Så har vi vært veldig opptatt av det som godt arbeid med forbedring. Og hva starter forbedring med? Jo, det starter med gode forberedelser, og det starter med god planlegging. Og vi endte opp med en sjekkliste. Og I den sjekklisten så ser dere den her. Den inneholder fastlegens rolle I det gode pasientforløpet. Og den har vært gjennom den samme dynamiske utviklingen som den store sjekklisten for hele forløpet har vært. Og jeg skal komme litt tilbake til hva vi mener med det. Men sjekklisten ser altså sånn ut. Dette fastlegens rolle. Pasientens opplevelse av nå-situasjon må gjennomgås, og I nå-situasjon så ligger også hva viktig for deg spørsmålet for fastlegen. Og det vi også har lagt opp til en veiledning I hvordan man bruker denne sjekklisten. Hva må ligge foran? Foran ligger samarbeidet med pårørende og med hjemmetjenesten, at de forbereder pasienten på besøket hos fastlegen, og at hva viktig for deg spørsmålet får være med inn på legekontoret. Epikrise- og rapportgjennomgang, legemiddelgjennomgang og oppdatert legemiddel I brukliste, som en del av arbeidet I pasientsikkerhetsprogrammet, henger godt sammen med det helhetlige bildet. Så her både delene og helheten I samme perspektiv. Og så behandlingsplan og tiltak ved forverring, avtale og kontroll. Altså, hva det man skal se etter som mulig utvikling I negativ retning for helse hos den enkelte brukeren, og hvordan kan pårørende og hjemmetjenesten være oppmerksom på dette? Og rekvirere undersøkelse, behandling og andre tjenester. Og sende info, inklusiv behandlingsplan, til tjenestene. Det de gjorde I Sandefjord, det var at de tok denne første kontakten med ALU-leder, altså allmennlegeutvalgsleder og tillitsvalgt. Men så gikk de inn og tok dette helhetlige bildet også med til legene og viste hvordan legenes plass var I en helhet. Og de fikk et arbeid I SU, samarbeidsutvalget, det lokale, og de fikk fram en pilot, og det var en workshop med 4 kommuner, Sandefjord, Molde, Tynset og Søndre Land, som var med å utvikle sjekklisten som jeg nå viste dere. Og dermed ble det en involvering, en forberedelse og en planlegging av dette arbeidet, hvor vi kunne vise at fastlegen hadde vært til stede I det forbedringsarbeidet. Og de gjennomgikk da sjekklisten på nytt på ALU-møtet, og ba om spørsmål og forslag til forbedringer og tilpassninger, og så fulgte de opp med videre informasjon på ALU-møter. Se hva ALU-leder da skrev litt senere.
Jeg mener det må være forholdsvis greit å selge inn til kollegene at den satser spesielt på de som utskrives fra sykehus og har hjemmetjeneste. Det en spesielt selektert gruppe. Vi selvstendig næringsdrivende og selvstendig tenkende i parentes har vel heller tradisjon for å være et sted mellom skeptiske til og allergiske mot sjekklister. På den andre side har det kirurgiske miljøet de siste årene gjort målbare forbedringer nettopp ved sjekklister og legemiddelgjennomgang og samstemming. Mulig vinden som blåser her så sterk og mild at kollegene bare vil. I tillegg til dette arbeidet som da Sandefjord har drevet forbilledlig, så har vi også vært veldig opptatt av å ha et nært samarbeid med Allmennlegeutvalget og SKILL, Senter for kvalitet i legekontor. Både Marit Hermansen og Thor Karlsen har vært viktige støttespillere og samspillere i dette arbeidet, og vi har hatt et likeverdig forhold i utviklingen av nettopp fastlegenes rolle i det gode pasientforløp. Og ikke minst et felles mål i at dette skal være den måten vi følger opp individene på. For systemene har en tendens, når de blir komplekse nok, til å bli så store og omfattende at de blir tekniske i stedet for å bli individorienterte. Så dette skal være vårt bidrag til å følge opp individet. Og da må vi ta på alvor at det å bytte perspektiv, som Bent Høie sa, fra hva i veien med deg til hva viktig for deg, det ikke bare en forandring på retorikk. Det ikke en endring av strukturer og prosesser, men det faktisk en endring av verdier og holdninger i helsetjenesten og hos den enkelte helsearbeider. Og dette må vi trene på. Vi må våge å trene på å endre denne måten å møte individer på. Og derfor så sa vi, 4. juni skal vi ha hva viktig for deg i dag i arbeidet med gode pasientforløp. 4. juni så møter ansatte i kommunene med bøtten. De får utlevert bøtten, og de går ut den dagen og har samtale med brukerne sine som relatert til hva viktig for deg. Og som handler om å trene på en samtale vi egentlig ikke spesielt vant til. Fordi vi vant til å være ekspertene. Vi ikke vant til å ta inn det perspektivet som enkeltindividet faktisk har i sitt liv for en helsefremmende utvikling. Og Åse Ingeborg Borgås kommunelege og fastlege i Tynset. 4. juni satt hun på legekontoret og tok imot på akuttplass på sykehjemmet en pasient som kom inn som var i terminal fase med sin lungekancer. Første tanken var, her vi i en palliativ fase, her må vi tenke klinisk. Så hun tenkte egentlig at hun skulle gå rett på spørsmålene, men så husket hun at hun hadde på seg bøtten, og så stoppet hun, og så sa hun, her også. Og stilte spørsmålet til denne bonden som kom inn. 67 år gammel, kom sammen med kona si. Helt åpenbart, det har gått veldig raskt. De var veldig fortvila. Men hun stiller spørsmålet, hva viktig for deg? Og så begynner denne bonden å gråte. Og han sitter og gråter, det har ikke han gjort så veldig mange ganger i livet sitt. Når han ferdig å gråte, så samler han seg, og så sier han med fast stemme, det har ingen spurt meg om før. Og så sier han en ting til, og det var det som var viktig for han. Jeg vil på Setra en gang til. Jeg vil overnatte på Setra. Og det som skjer i det øyeblikket, det at hele kraften og energien i oppfølgingen, hva den kliniske utfordringen i dette bildet? Hva må vi gjøre for søvn og hvile? Hva må vi gjøre for smertelindring? Hva må vi gjøre for ernæring? Hvordan kan vi praktisk tilrettelegge? Det får en helt annen dynamikk og en helt annen kraft. Fordi spørsmålet, hva viktig for deg, sentrerer ikke rundt fag, men det sentrerer rundt individ. Og denne mannen, han får noen siste uker hvor han får lov til å ha tilhold på sykeheimen om natta, men dra til gården sin og se sønnen jobbe med jordene, forberede, vente på vårløsningen. Han fikk 2 besøk på Setra, men han fikk ikke overnatting på Setra. Han døde for det, men jeg har fått en tilbakemelding fra datteren som gir oss tillatelse til å bruke historien og som ønsker at den skal spres. Vi opplevde blide og koselige sykepleiere på Tynset sykehus. Far opplevde også på Kjønmo-senteret dette. Han fikk god kontakt med noen sykepleiere spesielt og hadde gode samtaler med de. Det trenger pasienter. Tiltaket med å spørre om hva viktig for deg flott.
Det neimen ikke så greit for hverken leger eller sykepleier å gi pasienter behandling som kan tilsvare mulige forventninger hos pasientene. Da kan jo spørsmålet om hva viktig for deg være forløsende. Det kan gi mer glede. Det som å bli hørt. Dette Setra. Og det retningen for helsetjenesten. Vi må spørre hva viktig for deg, så vi vet i hvilken retning det helsefremmende perspektivet trekker. Her ser dere Susanne Prøtsch, som ledet forbedringsarbeidet i Sandefjord med utvikling av fastlegens rolle i det gode pasientforløp, og som en entusiast og en fantastisk drivkraft for dette arbeidet. Hun har på seg buttons. Husk det første brevet til ALU-leder. 4. juni, om en liten måned, så har alle fastlegene i Sandefjord på seg bøtten og med på hva viktig for deg dagen. 41 norske, 2 danske kommuner faktisk også med på denne satsingen og følger arbeidet og har også sin hva viktig for deg dag. Og dere inviteres 4. juni til å bestille bøttens hos kunnskapssenteret og på den måten få tilsendt det som trengs, noe mer ikke, for faktisk å gå ut og trene den dagen på en samtale som annerledes, og som utfordrer oss som helsearbeidere inn i en ny rolle med en maktforflytning, hvor brukeren faktisk får mulighet til å si det som viktig for den enkelte. Og hvis dere vil høre litt mer om satsingen, så går dere aller innerst på torget etterpå og hører på Flekkefjord, hvor både sykehus og kommune sammen faktisk stiller spørsmålet, hva viktig for deg? Takk for oppmerksomheten.